Kjære fylkesting, Nordland fylkeskommunes tilgjengelighetspris Døråpneren tildeles i dag for 24. gang. Gjennom årene så har prismottakerne hatt mange forskjellige ansikter. Det har vært tilgjengelige butikker, tilgjengelige friluftssenter og turhytter og organisasjoner. Mens prismottaker gjerne har reflektert tidens tenking, har grunntanken hele tiden vært FNs bærekraftsmål og menneskerettighetserklæring. Dette er med andre ord en måte å belønne folk som trekker ned de store tankene til praktisk hverdag for å gjøre ting enklere og bedre for enda flere. Rådet for likestilling av funksjonshemmede i Nordland, eller RLF, har lenge hatt fokus på de fysiske aspektene av universell utforming. Men universell utforming handler ikke bare om rullestolrampe, ledelinje og teleslynge. Det handler om utforming som gjør at også de med reduserte kognitive ferdigheter og psykiske vansker kan ta i bruk bygninger, infrastruktur og produkter. I 2018 satt RLF fokus på problemene som denne gruppen kan ha når de skal orientere seg i samfunnet. På studietur i Danmark så vi hvordan hukommelsesleilighet bidrar til å vekke minnet, øke livsglede og funksjonsevne til mennesker med demens. På seminar om demens og utviklingshemming fikk vi høre hvordan kognitive nedsettelser kommer til uttrykk på forskjellige måter og gir forskjellige utfordringer i verden og i nærmiljøet. På seminarer om tilrettelagt undervisning og tilrettelegging av arbeidsplasser hørte vi hvordan man sammen med den enkelte og eventuelt pårørende kan ta tak i problemene for å gi bedre læringshverdag eller en bedre arbeidshverdag. Over hele linjen fikk vi forståelse for to viktige faktorer. Det første er at det er en selvfølge som dessverre må gjentas alt for ofte. Alle mennesker er unike og har forskjellige behov. Faktisk gjelder dette enda mer for personer med psykiske eller kognitive vansker, som er mindre mottagelige for sosialisering enn de aller fleste av oss. Vi er mye mer like hverandre enn vi kanskje liker å tro. Samtidig krever vi å bli behandlet med respekt og mislik når andre bestemmer over oss. Og da kommer vi til den neste faktoren, som jo egentlig bare handler om sunn fornuft. Du og jeg vet hvordan vi må ha det i hverdagen for at hverdagen vår skal fungere best mulig for oss. Og sånn er det for alle andre, også de med psykiske vansker og kognitiv nedsettelse. RLF jobber ikke isolert fra samfunnet. Mobbing har vært et viktigere og viktigere tema i samfunnet. I fjor hadde RLF og andre medvirkningsrådene fokus på dette med blant annet mobbeombudet. Det har lenge vært kjent at personer med funksjonsnedsettelser oftere er utsatt for mobbing og oftere har psykiske lidelser enn det statistiske normalbefolkningen. Særlig personer med kognitive og sosiale funksjonsnedsettelser er utsatt. Det er derfor kanskje ikke noe overraskelse at årets tilgjengelighetspris går til en person som har gjort en innsats langt utover det som er vanlig for å sette fokus på utfordringer som er diagnostisert hos ca. 1% av alle barn og unge og noe færre hos voksne. Personer som har Tourettes syndrom kan lage rare lyder og gjøre merkelige ting som gjør at de fort kan forstyrre, overraske og kanskje skremme andre. På toppen av alt dette så krever disse bevegelsene og utbrudd mye fysisk energi. Det er opplagt at man fort blir lagt merke til på en negativ måte, og man ser seg en økning av hatkriminalitet også mot personer med funksjonsnedsettelser. Det er ikke vanskelig å forstå at resultatet kan være manglende mestring, engstelse og innesluttethet. I verste fall angst og isolering. Prisvinner seg selv at han som ungdom ble mobba og torde aldri å drømme at han ville stå fram for et publikum og holde foredrag. Med mantraet «Alt er mulig» har Andreas Lund fra Melbu turt å flytte seg ut av komfortzonen og vise seg fram for full offentlighet. Han forteller at tics og ufrivillige lyder og uttrykk blir verre i utrygge omgivelser eller med folk som man ikke kjenner.
Til tross for dette har Andreas jobbet i kassa i en Rema 1000-butikk. I 2016 var han med i 71 grader nord, der han visste hva Tourette's er med tics og det hele. Som en av de andre deltakerne kommenterer, du bruker 40% mer energi enn meg før vi har kommet i gang. Jeg skal slutte å tenke på at jeg er sliten. Nå reiser han land og strand rundt og holder foredrag, ikke om hvordan folk med Tourette's skal leve sine liv, men hvordan alle kan ta tak i sitt liv og utvikle seg selv ved å tørre å flytte seg ut av sin komfortzone. Med andre ord setter han begrepet universell utforming ut i praksis. Han tilbyr verktøy for å takle livet som er nødvendig for noen, men absolutt bra for alle. Samtidig eksponerer han seg for oss med all sin åpenhet, sin humor, sin sjarm, og ufarliggjør det som er annerledes. Han baner vei for både barn og voksne som kanskje ellers ikke ville tørre å delta i skole og arbeidsliv eller samfunnsliv. Og med dette kommer vi tilbake til utgangspunktet. Likestilling og deltakelse, det handler om menneskerettigheter og demokrati, og alt det vi alle i denne salen kan enes om. Det vil si at alle skal bli hørt, og alle skal kunne komme til ordet. Takk, Andreas, for at du utvider grensene. Takk for at du gjør det mulig for at flere kan delta. Takk for at du åpner døra som tidligere har vært lukket. Gratulerer med døråpneren 2019. Jeg har gjemt jukselappene hans under PC-en, men bare for å gjøre litt. Yes, en foredragsholder fra Nord-Norge med Tourette-syndrom er sjeldent stille, men det hadde skjedd i dag hvis jeg ikke hadde skrevet den lille jukselappen jeg har for meg her. Du nevnte at jeg jobbet 13 år i butikk, blant annet. Jeg kan jo bare fortelle allerede at med Tourette-syndrom, når du jobber i butikk, det blir noe knuste glass. Du skremmer en god del kunder. Men du får også mange ufattelig morsomme historier. Og jeg har ikke tid å gå inn om alle de historiene nå, men jeg vil bare ha en liten appell og en liten takk for faktisk den prisen jeg har fått. Jeg ser på meg selv som annerledes. Definitivt. Men jeg ser ikke på den annerledesheten som noe negativt i det hele tatt. Men det har ikke alltid vært lett å akseptere å være annerledes. Folk ser meg ofte ute på gata. Jeg lar være å se på at de ser meg, men folk snur seg. Jeg blir filmet på bussen. Den dag i dag så skjer det. Jeg har blitt grovt mobba tidligere. Men allikevel så har jeg funnet ut at mye av grunnen til at det skjer er på grunn av uvitenhet. Folk vet ikke. Og da er det min jobb å faktisk kunne stå og tale min sak. Og samtidig kunne tale på vegne av andre som har både Tourette, men også andre utfordringer. Når jeg syklet Norge på langs for 7 år siden, for første gang, og stod i fyrtrappa, eller på trappa på fyrtårnet på Lindesnes fyr, så husker jeg tenkte, jeg hadde 3 trappetrinn ned for meg. Men da husker jeg lukket øynene og visualiserte at jeg hadde 10.000 av trappetrinn. Nederst i denne trappa stod han Adrian på 12 år. Han tenkte at det første trappetrinnet, det var så høyt, men i virkeligheten så var det bare så høyt. Men de forutsetningene jeg hadde som 12-åring, som veldig mange har, som om de er 12, eller 30, eller 40, det er de vi må tenke på når vi setter oss mål. Og de forutsetningene der, de er veldig glad for at jeg har klart å utvide for meg selv. Med å gå de trappetrinnene konstant,
hele tiden og utfordret mine komfortzoner. For mange, mange år siden, eller mange, mange år siden, nå høres jeg jæklig gammel ut, jeg jo ikke 30 engang. Men for 4 år siden, så var det verste jeg gjorde, det var flyg. Nå har jeg 50-60 flyreiser i året, på grunn av jobben jeg har, og nå er jeg blitt så komfortabel med å fly, at nå går det og gleder meg til å sette meg på flyet, inni en sånn liten blikkboks med fremmede mennesker. Alle triggerene er til stede for masse tics. Men jeg sitter aldri alene på flyet. Jeg sitter aldri uten å prate med noen. For jeg har en icebreaker som veldig få andre har. Det er helt gull. Nå sendte jeg trutmunn i kamera i stedet. Hva hender? Kommer noen fingre til fylkesoppgjøret etterpå? Det må jeg bare beklage på forhånd. Men denne icebreakeren, den er ganske unik. Og den har jeg lært meg til å bruke til min fordel. For jeg kan ikke noe for det. Og det er bare sånn det er. Jeg har også mange ufattelig fine menneskemøter på flyet, etter foredrag, og en av de sterkeste var i Nordreisa for et par år siden, når det kom en mann på 70 år til meg etter rent foredrag, og ga meg en klem, og begynte å skrike, og sa takk. Og dette er jeg så heldig, og kan ha som min jobb. Jeg er så takknemlig for at jeg har klart, med folkene mine i ryggen, å snu denne skuta, og faktisk vise at alt er mulig. For alt er mulig. Men vi må bare tørre å tro på det, for vi er så redde for å skille oss ut, vi er så redde for å feil, at det begrenser oss faktisk i veldig mange av de målene vi setter oss. Så hvis vi tør å strekke oss litt mer, og faktisk tør å innse at samtidig denne salen har også sine problemer og sine dæmoner, og det vi definerer som normal, jeg tror ikke det er noe normal. Alle her er like unormal og like normal på sin måte, og det er det jeg tror vi må akseptere, diagnose eller ikke. Det er opp til hver og en av oss å definere denne normalen. Og nå når jeg står her i dag på denne talerstolen, på fylkestinget i Nordland, hvis noen fortalte meg det for 2 måneder, så har jeg sagt, nei, nå tuller du, det er ikke sant. Så skal jeg stille meg på denne trappa igjen på Lindesnes fyr. Men nå er det blitt 10.000-vis flere trappetrinn i denne trappa. Det som en gang var Norge på langs og Trona øverst, det er nå langt der nede. 71 grader nord er også langt nede i trappa, som et lite hovedmål på veien. Norge på langs for andre gang i fjor sommer. Som jeg heller aldri trodde skulle skje, det skal jo sies med ADD i tillegg til Tourette, så har man en elendig konsekvensutredning. Men det er noe helt annet. Prater meg så bort av og til også, men... Jeg er bare takknemlig for å stå og kunne se at denne trappa, den går man hele tiden. Og hvis jeg nå snur meg og skal se opp her, så fortsetter denne trappa så lenge man tør å se de mulighetene som er der. Og opp denne trappa så er det flere muligheter, det er større rom for annerledeshet, og vi har alle disse mulighetene foran oss. Og hvis jeg i dag skulle ha fått et tilbud om en kur for Tourette, så kommer en lege frem på meg og sier, hei Adrian, ta denne pilla, tar du denne, så legg deg kveld, og i morgen når du våkner, så er du helt A4, du har ikke Tourette, du har ikke ADD, du har fremdeles høyt hårfeste, fargeblind og kronisk rødnese, men ingenting annet. Jeg hadde sagt, takk som byr, men nei takk. Denne tabletten og denne pillen vil ikke jeg ha. For hvis du tar Touretten min, så tar du min aller, aller største ressurs. Og du tar faktisk en veldig stor del av meg. Tusen takk. Takk til de som har tildelt denne prisen. Takk til mamma. Og takk til alle. Takk på forhånd til alle som skal fortsette å gå opp løypa for alle som trenger det.